Hei og velkommen til fredagstipset. Mitt navn Alexander Renberg. I dagens tips skal vi vise hvordan dere kan bruke maler i Outlook. Å bruke maler i Outlook kan spare dere mye tid og kan gjøre bedriften mer effektiv. Det første gjør at vi går inn i Word og lager en tekst som vi ønsker å bruke på en standardisert, for eksempel da, svar til en kunde som har henvendt seg til vårt kundesenter. I dette eksempelet skal vi bruke en kundeanmeldelse til vårt kundesenter, der vi lager et standardisert svar til kundene som alle våre serviceteknikere skal bruke når de besvarer på mailen. Da finner vi fram en blank e-post som er laget her. Som du kan se, er det kun min signatur som er på her. Jeg ønsker da også å begynne med å legge inn et emne, som jeg også ønsker skal være standard. Så tar jeg ut teksten som jeg ønsker å bruke, og limer inn i e-posten min. Så kjapt redigerer den litt, sånn. Dette ser bra ut. Så ønsker jeg da å lagre, og her kommer da hele trikset. Vi går på fil og lagre som. Og her ønsker vi da å velge Outlook Mal. Vi vil legge den på skrivebordet og trykker da lagre. Og som du kan se her bortest på skrivebordet nå, så har jeg fått da opp en e-postmal som heter besvarelse på din henvendelse. Og når jeg åpner den, så har jeg alt jeg trenger. Her det bare for meg å sette inn navnet og saksnavn og nummeret, og sende den av gårde. Spare mye tid, standardisert oppsett og enkelt å bruke. Det som det fine er at denne e-postmalen kan du da legge på serveren din på fellesområdet. Du kan legge den i SharePoint, slik at alle har tilgang til denne på en enkel og grei måte. Og det vil enkelt da bare å klikke på den, så har du på en måte malen klar og ferdig, og den er standard for alle de brukerne. Det var alt for i dag. Har dere noen tips til oss, så send disse inn til tips@ags.no. Og som vanlig, hvis dere trenger noe hjelp eller support, så kan dere sende en mail til support@ags.no. Vi ses i neste video.